Så det siste året har du helt sikkert deltatt på minst ett webinar. Det er en fin måte, og ganske enkelt, å samle de som er interessert i et tema en drøy timestid i en travel skolehverdag. Som en del av den desentraliserte ordningen for kompetanseutvikling i skolen, har Oslo kommune inngått en avtale med Oslo Met og Universitetet i Oslo om å lage en egen webinarserie på 5 webinarer høsten 2021 og våren 2022. Tema er mangfold og inkludering. Som skoleleder og lærer så kan du følge webinarene på mandager klokken 14.30, eller du kan se opptaket og bruke det i utviklingstiden på din skole. Oslo Met og Universitetet i Oslo lager også, sammen med Oslo kommune og lærere og skoleledere derfra, en egen arbeidsgruppe, og de arbeider fram ulike refleksjonsspørsmål som kan brukes i tilknytning til webinaret. Vi har laget en plan med noen tentative datoer og en foreløpig rekkefølge. Det er professor Marte Blikstad Palas som starter webinarserien. Det er mandag 18. oktober, og hun skal snakke om mangfold og inkludering i lys av overordnet del LK20. Deretter, 15. november, kommer professor Thomas Hylland Eriksen for å snakke om kulturell kompleksitet og hypermangfold. Og over jul, 14. februar, er det professor Monica Lervåg som skal snakke om interkulturell læring og kompetanse for mangfold i klasserommet. Litt senere, 7. mars, er det Oslo Met som overtar stafettpinnen. Da er det seniorrådgiverne Marit Lunde og Dag Fjestad som skal snakke om flerspråklighet som ressurs i fag og bruk av flerspråklige digitale ressurser i opplæringen. Og avslutningsvis, 4. april, da er det førsteamanuensis Thomas Eri som stiller spørsmålet «Mangfold som ressurs». Praksisnære tilnærminger er hans perspektiv. 5 webinarer for Oslo kommune, skapt sammen av Oslo Met og Universitetet i Oslo. Vi gleder oss til å se dere.